Fra de første losbøkene kom i 1791 og fram til 2019 så ble farvannsbeskrivelser utgitt som bøker, de siste årene som PDF-er, men nå er Den norske los en digital tjeneste som du finner på dnl.kartverket.no. Der har vi en gammel los fra 1924 fra Bodø til Tromsø, masse flott informasjon, men i dag så er det her en digital tjeneste da. Den norske los den inneholder beskrivelser av farvannet langs norskekysten, og den er et supplement til sjøkartet og en informasjonskilde som inneholder kartskisse, seilingsbeskrivelser, opplysning om farvannet, havner, anløpssteder, ankerplasser og mye mer. Hvordan bør seilasen gjennomføres i praksis? Hva slags farer og forhold er det du bør være særlig oppmerksom på? Hvor er nærmeste nødhavn? Det og veldig mye annet er spørsmål som Den norske los vil kunne gi deg svar på. Innholdet i den nye tjenesten det er georeferert, og det vil si at du får oppslag med å navigere i kartet og klikke på ikoner, eller ved å bruke søkefeltet. Vi skal se på det. I tillegg så kan du da bruke Kystverket sine referanseruter for å få en rapport om innhold langs ruta. Vi skal se på det også. Det er fremdeles mye innhold fra de gamle PDF-utgavene som ikke er med i karttjenesten, særlig fra Møre og nordover. Svalbard og Jan Mayen med oppdaterte losskisse som kom i april 2020, det er foreløpig ikke tatt inn i den digitale losen. Det som heter bind 1, alminnelige opplysninger, det finnes heller ikke lenger, men det laster man da ned ifra Kartverket sine sider. De ikonene som brukes til georeferering ser vi der, by og havn, mindre tettsted, mindre havne, seilingsbeskrivelser og ankerplass. Så det er forskjellige ikoner som brukes for å hente opp innhold. Når du har startet tjenesten og gått inn et sted, så ser det ut for eksempel sånn som her. Her er vi i Ytre Steinsundet. Vi har et søkefelt der oppe, det fungerer veldig bra. Og så får vi da de forskjellige ikonene for georeferert innhold. Hvis du klikker på den, så får du opp innholdet. Og der for Indre Steinsundet får vi en seilingsbeskrivelse som det ikonet der står for. Den er veldig bra. De stedsnavnene som er der kan du klikke på for å gå til posisjon, sånn at det er veldig godt verktøy for å forestille hvordan det er å seile gjennom det sundet her. Ellers så ser vi at vi får opp de grønne strekene der, det er Kystverket sine referanserute. Hvis vi legger musa over den, så får vi opp at vi kan velge forskjellige ruter som går der. Hvis vi klikker på den Florø og Skudefjorden via Ytre Steinsundet inbound, så får vi opp den ruta da. Og det er da, siden det er inbound, så er det start i Skudefjorden, sør for Karmsundet, og som går da til Florø. Foreløpig så er det sånn at du må gå til karttjenesten routinfo.no for å laste ned selve de kvalitetssikre referanseruten som du kan bruke i Ektis. I Ektisen kan du tilpasse dem til din ønska seilas. I karttjenesten her så kan du klikke på et waypoint for å gå til posisjon. Hvis vi klikker på der dua, så suser vi inn og ser at vi er da midt i Karmsund. Og dette er en veldig nyttig funksjon hvis du ønsker å se hvordan man bør legge seilasen i et sted hvor du kanskje ikke er så kjent fra før. Hvis du klikker på langs ruta der oppe, så kan du få opp den georefererte informasjonen som ligger langs seilasen her. Du kan klikke på de forskjellige punktene, få opp informasjon om dem. Det kan være sånn som her for Leirvik, litt kort info om havn og sånn der. Det kan være alle de forskjellige mulighetene for ankring du passerer. Hvis du ser der nede, så kan du velge PDF forhåndsvisning eller laste ned PDF. Da kan du da vise eller laste ned hele beskrivelsen der. Og for den seilasen her, som er på 170 mil godt og vel, så er det ganske omfattende. Da får du alle waypointene. Vi ser hele saken blir på 56 sider, så den blir nok så omfattende. Du får da i tillegg til waypointene alle de georefererte innholdet som er langs ruta, og det blir ganske mange sider. Et problem her det er at Den norske los det utgis av Kartverket, mens Routinfo det er en tjeneste fra Kystverket. Og informasjon i de her to tjenestene, dem burde ha vært samlet på ett sted, men de er foreløpig ikke det, sånn at du må bruke begge tjenestene for å finne ut av saker og ting.